Og se det, min fetter Finn. Fetter Finn, hva kan jeg gjøre for deg? Hei Sam, hva skjer? Vel, ikke mye. Jeg sitter bare og tenker på hvilken video jeg skal lage nå. Vel, kanskje du kunne hjelpe meg? Jeg begynte å samle figurer. Ok, hva trenger du hjelp til? Vel, se på disse figurerne her. Jeg finner ikke ut hva som er hva. Ok, vel, det er mange måter å finne ut av det. Den første måten kan være å finne ut hvor mange sider hver disse figurerne har. Så det er en måte å finne ut av det på. Hvor mange sider har de? Hvordan skal jeg vite det? Vel, nå ser vi på hver enkelt og på hvor mange sider de har. Hva med den første? Dette er en side. Vi ser en rett linje. Dette er altså en rett, det er altså en rett linje mellom disse hjørnene. Så en side, to sider, tre sider og fire sider. Så denne formen har fire sider. Ok, jeg tror jeg skjønner det. Hva med denne formen her? Ok, vel, la oss se denne. Vi teller på samme måten. Den ser også ut til å ha 1, 2, 3, 4 sider. Hva med denne? Denne her, ja, den er jo litt spesiell. Denne har ingen hjørner og ingen sider. Det er ingen rette kanter her. Denne er jo bare rund. Så, siden han ikke har noen hjørner, er det ingen side, sånn jeg tenker på det. Jeg vil si at denne har null side. La meg skrive det litt finere for deg. Jeg liker at du skriver fint! Ok, null side, og det er null hjørne. Jeg tror jeg vil skrive opp alle. Denne har fire sider. Vi kan telle hjørnene. Vi har 1, 2, 3, 4 hjørner. Denne figuren her har også fire sider. Den har vi allerede telt. Den har 1, 2, 3, 4 hjørner. Så fire sider og fire hjørner beskriver faktisk begge disse figurene. Denne har null sider og null hjørner. Hva med den grønne? Ok, vel, la oss se. En side, to sider, tre sider og fire sider. Og det er også 1, 2, 3, 4. Fire hjørner, så denne har også fire sider og fire hjørner, så det er sant også for denne. Har alle figurer fire sider og fire hjørner? Nei. Denne her har jo null sider og null hjørner, og heller ikke denne siste figuren ser ut til å ha fire sider og fire hjørner. Vi teller de. Her har vi en side, to sider og tre sider. Så denne har jo tre sider. Og hvis vi teller hjørnene, har vi ett hjørne, to hjørner og tre hjørner. Og takk, onkel Fetter Sam. Jeg blir alltid så forvirret om du er min fetter eller min onkel. Men jeg kaller deg Fetter Sam. Men jeg leste i et blad om figurer at jeg kunne finne ut hvilke figurer det snakker om utifra størrelsen på sidene om de er like lange. Så hvilke av disse har sider som er like lange? Ok, rolig nå. La oss se. Ser vi på denne, har den fire sider. Men vi ser at denne siden her, denne grønne siden, er helt klart kortere enn den lilla siden. Så alle fire sidene her er ikke like lange. Men hvis vi ser på denne formen her borte, denne siden ser i hvert fall ut som man har samme lengde som denne siden her. Og lengden her ser ut til å være den samme som på denne siden. Så her ser det ut som alle fire sidene har samme lengde. Og det er også tilfellet her borte. Disse sidene ser ut til å ha samme lengde her, og samme lengde også på denne siden. Og det er også sant for denne tresiderfiguren. Denne ser ut til å ha samme lengde som denne. Og denne her. Å, tusen hjertelig takk for dette, Sam! Jeg er nå klart til å sortere ut de forskjellige figurene! Dette er helt fantastisk! Jeg er bare glad jeg kunne hjelpe.